7 menn, 5 Big Macs. One man, one world. Will he make it or will he fail? We will watch intensely as he proceeds to chew into these burgers like it's like his life depends on it. Jølle, bring him the burgers! Woo! Hey, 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 hey! Det er sånn å se på nå. Fan, det er jævla bæreposen. Jølle har ikke tjuvspist nå, nei. Jølle har ikke tatt noen små biter bak kamera, liksom. Den ene vel uten agurk og løk? Det skal være det. Alle uten agurk og løk. Alle vi tok uten nå, ja. Med mindre han idioten har forcefully puttet agurk og løk inn I. Jeg skal... Å, fy faen, det det kommer litt sånne bokser også, ja. Se her, da. Skal vi se. Bare strø de ut. Jeg tror det betyr de ute når det kommer sånne der lapper på. Ja, en Big Mac uten agurk og løk, uten agurk og løk. Ja, vi sitter alle uten, ja, det bra. Nå det foringstid. Nå det middag. Ja, ja. Nå skal beiste fores. Ja. Ja, han har fasta. Egentlig så det, hadde han vært på 7. Måltiden nå, ja. Men... Jeg tre timer faste nå, så kjenner jeg hvor mange oppå dæve her. Det regner ramadanen. Ja, ja, ja. Mini ramadan. Ok, skal vi se. Oi. Mm. Skal vi spise dem samtidig, eller? Du kan, jeg tenker sånn... Du eller skal jeg ta først og så deg? Å nei, jeg skal... Du skal ikke være med, du, nei. Jeg trodde du bestilte 10, jeg. Ja. Ja. Nei, jeg har... Jeg har gjort så mange spisechallenger, og det liksom grunnen til at jeg startet den. Ja. Det liksom grunnen til at jeg startet den podden her, for nå kan alle liker å se, man liker å se folk ha det vondt, ja. Og alle liker å se meg presse meg noen sånne drikke- og spisechallenger, ja, ja. Mens nå kan jeg se gjestene. Kan du se dem lide, ja? Ja, nå kan jeg endelig se de lide. Det så godt at dette de lider. Tror du vi må ha en spybøtte, helt seriøst? Ja, nei. Fordi hvis vi har bøtter. Ja, jeg kan godt ta dem. Eller baller, du har, jeg pleier aldri å spy. Masse. Ja. Jeg har stresstestet den bøtta. Den går om å spy, for å si det sånn. Så godt ut dette her. Fjerne litt den, ja, sett den. Skal jeg sette den bak? Ja. Ok. Yeah. Ok. Ok, ja, nei, jeg tror du holder. Da kommer Jølle, han en godt trent. Skal jeg gi deg plass? Plass ja. Du har bra kamp. Ja, skal jeg skal sette vel? Nå har det, ja, du har tatt telefonen der, ja. Ja. Ok. Skal vi se. Da setter jeg på... Tia, ser du tia her? Her liksom? Ja, vi edret på skjermen. Du kan starte også samtidig. Da, samtidig kanskje. Som den går bikker på, da. Men har du noen ritualer før du spiser, liksom? Eller hva betyr det? Jeg pleier aldri å ta noe... Første gang jeg på noen sånn spisekonkurranse nå, så... Det det, ja. Oi faen, jeg glemte, vi har jo ikke hilst til kongen. Han med oss i dag. Ja, vi, hvis vi bare alle tar et nikk på... Dette... Man skal egentlig opp i rett, da. Ja, man skal, ja, skal vi gå opp i rett og gjøre det ordentlig, eller? Så, så ja, har vi respekt til Harald. Ja. Og så gjør man så... Altså, ja. Ja. Dere har ikke vært okay, i Milla, så jeg, i hvert fall, det ikke noe spørsmål om. Vi har kongen av Norge og kongen av Perhåme med oss i dag. Giske og Anna på veggen. Ja. Ok, med det sagt, ja, vi bare editer tid opp, så jeg bare starter den og slutter. 3, 2, 1, kjør! Å, fy faen. Det bra. Spørsmålet, tid til å tygge så lenge, ass. Du må svelge de, du må svelge bitene nesten hele her. Ja, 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 ja. Ja. Så hører vi tygglydene. The gulps. Ja, ja. Det bra. Det du ligger faen meg bra i rute her, ass. Mm. Magesyra kommer til å fordøye det der. Tenna får du bare la være, ass. Det... Ok, la han fokusere, la han fokusere. Jeg må en til sånn, ligge på bordet der. Kan jeg bytte, kan jeg bytte? Ja. Ok, det bra. Du ligger faen meg, du ligger foran tida, ass. Mm. Du har over halvveis inn i første burger, og du har cirka 1,30 per. En liten appetizer, det der. Ja. Det bra. Det bare dunker med vann nå. Kanskje fylle en halvannen liter flaske med vann, hvis vi har det. Det bra. Faen, jeg ser bare sånne der gnagrøt, og de samler litt sånn mat i Kina. Ja, lager vi i Kina. Ja, ja, ja. Det nydelig. Kommer bare tider. Det bra. Ja, få med restene. Ja, faen, det bra. Ok, ett min inn på en. Det her raskt, ass. Det kan faen meg gå på fem også. Svelg ned med vann. Det hjelper, altså. Ja, ja, bare få vann. Det bra. Ja. Det jævlig bra. Nydelig. Ok, mer vann. Vann pent. Nå får vi en ordentlig fis ut av dette på, så det passer perfekt. Som bygger opp det senere. Det ikke lov å fise. Det ikke lov å fise. Det ikke lov å fise. Nei, det ikke lov å fise. Nei, de må holde sinne. Det nydelig. Mm. Det jævlig bra. Du ligger foran skjema. Det faen meg så maskin, ass.
Det ikke mange man får med på det her. Hvis du må pisse, så gjør det I så fall I mikrofonen. Da får du lov. Ja, det regler på den challenge her. Det regel på I podden at det ingen fis eller rap som skal gå forbi mikrofonen her. Mikrofonen her. Alt skal høres. Alt skal høres. Det jævlig bra. Dere som sitter hjemme kan prøve på det her selv, da, før dere, for det kommer alltid sånne kommentarer som sånn, åh, jeg synes han tyggelig sant da, eller ja. Kritisk piss. Prøv du selv da. Ja, neste gang du på Mac'eren med mutteren og farsan, så bare be om å få 5 Big Macs, og ja. Få det sier du svinger inn drive-thruen. Mm. Nu skal vi jo kjøpe inn nok dasspapir, eller? Til dassen. Det jeg ser for meg, det blir litt terror på doskola. Takk, vi må jo ha 12-pack med rullevin nå. Og så må vi ha støttehjul på doen, skal han klare å holde muskelbunten oppe. Den dassen. Den jævlig ustødig, den litt sånn... 130 kilo, den ja. Dassen kreperer jo. Fy faen. Det bra mat, vet du, rett før. Ja, det bra. Mm. Det bra, bra, bra treningsfor det her nå. Rett og slett en heftig økt. Og papir. Papir, ja. Papir! Det en podcast. Men ta så si fra hvis du må fise. Fordi vi har noe opplegg rundt det der. Nå det over til vår neste spalte. Ny spalte. Dritespalten. Nei, det liksom sånn, tenk deg de der vanlige VG og alle de andre liksom, podcastene. Det jo ikke en podcast, det en vodcast, videopodcast, nei, bare på YouTube. Men de andre har sånne spalter, sånne der, jeg husker ikke hvordan spaltelyd de har. Nå det vår neste spalte, hvor du sier det siste landet du var I. Men her så det sånn, nå det 5 burgere på under 10 min. Ja, og så skal du på driteren. Nei, det spalte. Ja, og så skal du slippe det du har av gasser ut rett I mikken. Det spalten. Det nydelig. Tre ned, to to go. Og det god tid. Det 6 min og 40. Legger tid her, så du konstant kan se. Ja, det bra, ass. 7 min. Det vanskelig, det Og han, vi har jo faktisk... Ja, det blir det. Og grunnen til at vi tenkte at det her en fet challenge, han har jo, han dunket en kilosburger på 17 min. Ja. Og han banket ned 17 pølser på 10 min I en, det var vel en... I Moss. Ja, Moss, en lokal pølsespisekonkurranse. Og det var jo nok til å gjøre deg til en pølsespise-champion I Moss. Norge, eller Norgesmester. En legende. Norgesmester. En legende. Det en legende vi sitter der. En Norgesmester I pølsespising som sitter og spiser burger på Big Mac. Det faen meg titel, ass. Oi. Ja, bra. I mikken. Bjeffe på mikken. Få den ned. Få det ut. Men du, det her liksom 5., 6., 7. måltid et eller annet I løpet av dagen. Ja. Og du døtter det like mye som en vanlig stakkars dikar skal ha på en dag. En vanlig person ja. Spiser faen meg kanskje litt under 2.500. Ja. Altså sånn jenter da, ja. Som veier 60-70 kilo. Ja. Hva det du spiser? 1500-1800 kalorier, så de går jo faen meg opp. Mange kilo bare på et par uker da, og spise som en som han spiser på under 10 min. Jenter burde ikke ta den challengen her, for da blir det bare feite. Ja, hvis det lov å si. Feite jenter, altså sånn, du har jo litt greie for det, Snorre, og Gjølle bak kamera her, han har jo skikkelig, han digger jo større damer. Det jo en ganske kjent sak, egentlig. Det jo, det har blitt et lite poddrykte nå. Det ryktes. Det en bransjehemmelighet, eller bransjesannhet det kanskje. Ja. Det der, da det en igjen. Da det en igjen. Det siste, det nydelig. Og tida nå. 10 min og 5 sek. 10 min og 5 sek. La oss se et best set. Det det siste set. Du skal kjenne ordentlig, da vet du. Da treninga og sitter. Går du på siste setet nå? Ja. Til alle vegetarianere som ser på det her, så vil jeg gjerne si... Det det 1,3, det nesten 1,3 kilo. Da jo. Ja, det sånn kriger opp. Hjelp meg. Jeg dro på om hjelp, rap. Nei, det sånn mer sånn holdt kjeft med seg. Ja, det. Men nå slår du din egen rekord. Det er daven. Ja, det det for meg fort, ass. Sakte. Ja, men det name of the game, det, ass. Sånn det. Men, ja.
Man begynner ut med all den energien og alle, altså... Det liksom fysikkens lover. Varmer du opp kjevemuskler med tyggis eller noe først? Nei, for gjort, ja. Ja. Det tungt, da. Det tung økt, da. Ja. Eventuelt sånn som kompisen min, han Sondre, Sondre Melby, han bare suger pikk, han. Ja. Ja, det funker jævlig bra, så. Ja, men det har også hørt, ass. Da åpner jeg halsen nå, så er det etter å bare svelge det større pikk, da. Han syk, ass. Shout-out til deg, Sondre. Du har skikkelig, skikkelig kål på det å spise mye fort. Ja. Sluke veldig mye. Store mengder. Som en gjedde. En slags gjedde. Ja. Uten tenner. Mange sånn, det bra. Nå det 12 min og 32 sek. Det det siste, det det øverste det etasje som igjen av Big ja, Mac'en. Kjelleren nede. Det jævlig bra. Å, fy faen. Fy faen. Nå det er 15 sekunder igjen nå. Så det 15:30. Bare gjør sånn når du ferdig, så trykker jeg stopp, ja. Det jævlig bra. Det bra. Bare fokusere nydelig. Fy faen, det så maskin. Det hardt. Fytt i helvete. Å, det nydelig. Oi. Det bra. Nei. Har vi bøtte? Det bra. Nei, det går bra. Kommer opp her i... Nei, satan. Vi kom... Kutte biten. Siste biten du røyker på. Det bra, det bra. Nei, fy faen. Ikke, ok. Ok. Satt jeg hesten? Ja. Ok, det går bra. Ja, nice. Da får du opp. Å, fy faen, det så jævlig mye. Ja, veldig. Det var det beste med hele burgeren, det der. Nå kan jeg få se på en gang, det greiene der. Boom! 16-18, det der. Fy faen, så bra. Jeg er fornøy med innsatsen, i hvert fall. Det der var jævlig bra. Fy faen, det så skjev. Du pushet til det ikke går med. Pushet til the limit. Oi, oi, oi. Fy faen, Ryland, det der begynte jeg å begynne å spille. Det der er sykt. Ja, fytte. Det så dumt. Å, faen, det jævlig bra. Fy faen, er det den podden der han bor om, ass? Oi, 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 oi. Og så må vi brenne det her i bakgrunnen. Det jævlig bra. Ja. Oi, oi, oi. Ja. Oi. Rydde litt kjappere, vi har en podd her. 16-18. Ja. Det bra. Oi, oi, oi. Det der helt sykt. Ja, altså, det der, du fortjener jo massiv klapp på skulderen. Takk for det. Her har du helt regn. Ja, ja, takk. Nydelig. Eller setter du den bare på kjøkkenet? Ja, det der er det der råeste. Vi skal putte den stemmen i et monter nå. Gjør det. Og så... Men du slo fader i meg rullene din i egen rekord. Og det var mye å tygge og mye brød og... Altså, det var nesten 1,3 kilo burger du begynte deg ut på der, og det... Ja. Faen var mye, ass. Det er litt skummelt, egentlig. Ja. Det er faen meg jævlig stert jobba. Det, og det er, jeg synes... Jeg får... Det var 4 på 10 minutter, altså siste, den kom ikke ned uansett. Men jeg tror ikke det er meningen man skal få det til. Nei, jeg tror ikke det, ass. For jeg har sett på andre som har spist og de spyr. Ja. Under sånne spise-challenger. Ja. Og det er det jeg har prøvd å nå den grensa. Ja, ja. Jeg spiste to grandiosa på 9-46 sek. Ja. Det er mentalt, vet du. Ja, men jeg klarte... Altså, sånn, eller, og så spiste jeg en annen burger, en burger-challenge for... Det var 2,1 kilo burger som jeg skulle prøve å få ned på teamen min. Ja, det tror jeg sett. Men jeg fikk ned sånn 1,2 eller noe sånt nå. Ja. Og der holdt jeg på å brekke meg. Ja. Og så fortsatte jeg å spise meg så... Kom det opp igjen da, eller? Nei, det kom ikke opp igjen. Nei. Det var ikke magesyre og sånt. Så jævlig irriterende, ass. Men det er peak og nå. Det sier litt om mentaliteten. Ja, man spiser til man spyr. For du gjør sånn. Sitter i skjegget. Ja, nå fikk den tilbake. Du fjernet den, og så kom den tilbake. Nesten bak i øret omtrent. Nei da, ikke. Nei, da, men ta så knipsen bort. Knipsen bort. Nei, den er borte. Nice. Nice. Spiste tyter ut av øret. Tyter bokstavlig talt ut av øret. Tyter ut av øret.
Ja, men, det en fin søndagsmiddag du skal ut med date og sånn se spise ja. Der da. spiser med en gang. Date liksom. Tyter ut der. Ja. tyter ut der. Ja. Så ja, ja, sitter der og koser seg på Tinderen og ja. Du er der svigermors drøm det drar med. Han blir tomme typen hjem ja, og han litt sulten altså. Han litt sulten altså. Det svigers liksom. Spiser 4000 kroner der. Nei, men var godt. Ja. Fy faen. Nei, men det jeg godt. Jobba, jo, takk. Vi skulle egentlig burde hatt et trofé å gi da, eller noe sånt noe. Jeg godt. Du kan spandere Big Mac på meg en gang da. Ja. ja, men vi snakket litt om det sa og gidder å vipse for de Big Mac'ene. Du må skru fast den der greia. Ja, den var sånn her. Skru fast, den er løs. Den er løs. Mikken er løs. Så der, ja. Ja, men, ja. Sånn. Oi. Det må litt sånn løs. Ja. Men jo, vi snakket om i sted, grunnen til at du kan, kan trykke deg faen meg 6400 kalorier om dagen, fordi du så massiv. Ja. Men når var det, hvor lenge har du trent? 8-9 år. Men du har lært meg å spise mer over tid da. Og når jeg startet å trene, så hadde jeg ikke noe appetitt omtrent. Det trening sånn som at musklene blir større, så lærer du liksom å trykke deg mer mat også, føler jeg. Ja. At du må liksom lære å tvinge kroppen litt, og så blir kroppen vant med, og så tvinger du litt mer. Da kommer du for å ikke spise 2000 kalorier og gå vanlig og spise rett opp til 7000 kalorier vanlig. Det en gradvis prosess. Ja. Det det, vet du. Utvide magesekken. Utvide magesekken og muskler nå forhåpentligvis. Ja, ja. Samme slengen. Det litt sykt å bare utvide magesekken. ja. Så du begynte jo som skinny liksom? Ja, skinny, og så ble jeg skikkelig feit, og så er sånn som nå da. Blanding av skinny og feit. Hvor svær var det når du var feit da? 160 veide jeg. 160 kilo. Da spiste jeg 10000 kalorier om dagen nå. Det var mye... Da spiste fire Big Tasty på McDonald's og sånt. Det fire sånne Big Tasty. Ja. Da var jeg flinkere til å spise nå, for da var magesekken var ut, klarte ikke å se kølla eller noe som helst. Når jeg kjørte, ikke når jeg stod, så når jeg kjørte, vet du, kjørte bil, så presset magen mot låra og mot rattet. Nei. Jeg var så svær. Du kan bare, du er autopilot, du bare, puff, og så ja. sitter rattet der. Sitter i rattet med magen. Ja. Var så mett og presset mot låra og magen også. Fy faen. Så deilig å gå ned noen kilo fra det også, men da spiste jeg mye. Gjorde det. Men var det meningen å være så feit, eller var det litt sånn over stokk og stein? Nei, det var, jeg ville liksom bare prøve å presse kroppen og bli så stor og sterk som mulig da. Men det var et problem med at det ble bare mer og mer fett. Og mindre og mindre ble liksom helt feil retning da. Det var liksom en dirty bulk, er det det? Ja, veldig dirty bulk. En der dirtyre bulk, sa da. Dirty, dirty bulk, det. Men hvor mange år var det den gikk over liksom? Nei, et år klarte ikke mer. Fy faen, og da bare shredda du alt da på ja, jeg husker jeg gikk ned trappa hadde spist frokost da, og da jeg var liksom mett før jeg skulle spise frokost og 200 gram havregryn og så en liter eplejus og bare spøy ned hele trappa så jeg liksom skulle på vei til jobb vet du. Så liksom bare var jo full, det var liksom standard på dagen liksom bare spiv og stopp med hele gårdstaden og så ikke fyllesjuk. Ikke fyllesjuk. Så bare spøy etter frokost og så var det sånn, nei dette blir en tung dag men jeg måtte spise maten min. Det var ikke noe skulle jeg opp i vekt, så måtte jeg spise mer mat. Så jeg sier til ungdommen nå at jeg har ikke så veldig mye empati eller sympati. Liksom. Jeg er mett og mett og sånt. Det ligger i huet. Ja. Klarer å spise mat, det ligger i huet det. Samme som fatteren sier, å være mett er ingen grunn til å slutte å spise. Ikke sant? Du må spise jævlig fort før du blir mett. Ja. Det sier pappa til meg. Ja. Men så du... Når var det du røyk på den bulken? Det var liksom da 5-6 år inn i treninga da? Ja, 2016 cirka. For da var det ganske svær for det da. Ja, det var svær, men da var jeg liksom mer sånn bra trent og sånn det var bare det at jeg la på meg mye fett da. Ah, ok. Så var det så ble jeg ikke så mye muskler, men ble jeg sterk da. Dro 330 mark og sånn, så det var litt styrke da. Fy faen, det er så mye kilo det. Ja, men jeg har hørt, for jeg har sett på litt av videoene på TikTok, og da har du sagt at du har brukt steroider før. Ja, nå er jeg av. Ja, nå er du av. Ja, og da er jeg faktisk bedre appetitt nå, som jeg nå er av, ja. Faktisk, for at hvis du går på steroider, som i hvert fall for meg da, og flere av oss, så merker du at mister appetitten og sånn etter hvert. Da er kroppen veldig sånn toksisk. Da er kroppen veldig sleten, kan man si da. Og hvis du ikke spiser, så vokser du ikke heller uansett om man bruker steroider. Men er det ikke litt sånn at man går av og på de greiene der? Hvis du har litt sånn... Det er cycles, er det ja, det? Ja, det er mange som ikke klarer det, for det er vanskelig mentalt å slutte, så man er liksom på hele tiden. Og så går alltid på testo, og så stagner dem, så blir de aldri større. Hvorfor er det vanskelig å slutte? Når det på, du blir så kåt, og du er skikkelig sånn der, føler deg som supermann, og bra humør, og energi og alt. Det er så jævlig. Så det er liksom, ikke akkurat rusfølelse, men du har liksom en helt annen velværelsefølelse i kroppen. Ja, ja. Så det er liksom vanskelig liksom, å gå det fra det, og til å være vanlig. Ja. Så det er liksom okay, det da. Når du har trent noen år da, så stagnerer jo det liksom. Men når man da begynner på steroider, går det jævlig fort. Ja, da får du på en måte den newbie-gensen igjen.
du får den tilbake I tid, for det liksom helt nytt for kroppen. Det sies alltid at den første kuren alltid den beste. Ja. Og for at det da liksom, det du har noen reseptorer på kroppen, da, de helt freshe. Så det responderer veldig bra da. Men hvor var det, hvor I løpet har du begynt å smelle ut på TikTok da? Nej, jag har ikke vært på TikTok lenge. Jeg har vært bare 5 måneder nå. Ja, jeg hadde sånn par dritvideoer fra oktober. Og så begynte jeg seriøst I november vel, så ja, det jo 5 måneder da. Så 120,000 følgere. Så det moro. Ja, for det litt det går I, det litt det går I på deg. Det litt dritvideoer. Ja. Og så det litt sånn veldig godhjerta ja. Min bror Bjørn opp og altså sånn der skikkelig bjørnhjerte. Jeg bare meg selv der, vet du, så skikkelig kjernekar. Ja. Det sjuk kombo, det liksom det der. Det, ja, det veldig snill og god og alt sammen, og neste video så bare ja. Og det en kombo, det en kombo jeg veldig fascinert av, og som jeg respekterer, og som jeg også kanskje har tenkt at vi kan prøve å utnytte litt gjennom den podcasten her. Da. Fordi det går I driting, det går I å snakke og gjøre gode gjerninger, og da har jeg tenkt at hva hvis du for eksempel... Vi litt som gründer også, det vel kanskje der den tanken kommer fra, den... Ja. Den skaper verdier, verdiskapning og... Verdiskapning. Så hva hvis du for eksempel hadde fise på, la oss si den flaske her da, for eksempel. Akkurat nå, det dritig, den har kommet I fast føde nå. Ja, ja. Så jeg tror vi må vel la det fordøye seg litt. Da, det er vel enda bedre, egentlig. Kommer litt burgerkjøtt, jeg kan levere til med McDonalds og si takk for mat. Ja, men det blir bare ekstra autentisk hvis det litt sånn her brun saus. Send den I drive-thruen. Litt juice? Ja. Ja. Men tror du det kunne vært en greie Og så fiser du på den Og så auksjonerer vi den og overskuddet Det tenkte jeg egentlig å gi til Ukraina Men Oskar har litt andre planer Jeg tenker 70% av meg 20% til Snorre 30% til meg, sa du også resten til deg Og så 10% til deg Ja, ikke noe han som Han får jo minst Kjernen Men et eller annet I den duren Ja. Så det tenkte jeg da hvis du, det derfor jeg har fått noen spørsmål på TikTok Om jeg selger svetta mi og prompen min I flaske Og så jeg jo perverse fetisjer der ute så. Men ja, det sikkert noen som har fetisj Men det jo på en måte bare Det må man bare finne seg I Du må jo tenke, hva kan man oppnå her? Det verdiskapning på flaske Nå surrer han rundt grøten Det han egentlig vil spørre om Har hun ondart deg inn på lager? Nei, ikke nå Ja, det ligger oppe i brøstkassa her ennå. Men hvis du skulle kjenne på trykket, for Guds skyld si ifra, så har vi flaska klar. Ja. Tilbudet står. Ja, tilbudet står. Se ifra, så kan du lukke opp vinduet nå, garantert også. ja, da må du vinduet fort som fri. Og det tilbudet, det står gjennom, altså hvis du I Oslo-området, liksom, nå har jeg blager, kommer, rett innom kontoret, vi har flaska klar. Ja. Eller beholder. Ta bare sånn drop-in, da. Ja, det drop-in. Nei, jeg sier fra her. Nå den oppe I brøstkassa her. Der. Kommer så, heller den her. Ja, står muskelbuten utenfor her og bare, slipp meg inn, jeg må fise. Nei, men du hører, det høres ut som Harley Davidson hvis jeg driter I bilen. Så du hører jeg kommer på avstand her. Du går så crazy frog, du flyr av gårde på bare rumpa, fiser av gårde. Tror du det er torden der, vet du? Så kommer. Ører jeg liksom helt ned på fisen. Ja. Nå kommer. Ører kommer kjøret. Å, faen. Nei, det var god og mett I hvert fall Ja, det skjønner jeg Nei, vi har jo snakket om det at vi når ut til mange gutter Så den podcasten kan kanskje hjelpe oss Å nå ut til et litt mer spredt audience Men jeg ser på det nå, så det gjør jo ikke det Nei Det jo gutt 18 som vår Ja, jeg tror ikke 12-åringer har så mye å... Jo, det sikkert Søte, vakre, små sneller Men det vel det du ser om mest karer som følger deg også. Ja, det det Men de faktisk, ja, det mest eldre karer og sånn også, Men det yngre også De synes det moro med sånn bæstis-prompumor Som alle andre også da. Men 12-åringer synes det moro Og så det liksom sånn Når jeg snakker med deg Så man tenker sånn Det bare random at du dunker ut Men du har jo faen meg postet 1-2 videoer om dagen Og du har jævlig på Sånn som den der jobben vi Du fikk mulighet til å dra på da Den... Det kommer jo på NRK om noen uker, kanskje det uten når vi har påstående her, jeg vet ikke, faen. Men å bare hoppe på sånne muligheter da. Ja. Det ordentlig å vise seg, jeg trives liksom foran kamera og sånt da, så... For det har du alltid gjort det? Har du gjort mye andre greier liksom? Eller? Nei, egentlig aldri vært noe, brukt så mye sosiale medier, for jeg har TikTok og Facebook, de aldri noe sånn veldig aktiv på det. Jeg synes det moro, og folk synes det kult å følge med, så da hvorfor ikke ta sjansen? Og hvordan var det liksom, du hadde ikke påstående noen hos det, så bare plutselig... Jeg var litt mer sånn der som de fleste andre litt sånn stalker, eller sånn at du liksom bare følger med og liker, og så begynner du å legge ut litt selv, og så synes folk det moro, og så bare mer og mer moro. Det eskalerer seg, bit av basilen.
Ja, ja. Okay. Da kan jeg også spørre om noe jeg lurt på. Det er helt å spørre om du sa roid rage. Ja. Er det noe? Ja, for mange, men ikke her. For da, da er det at man får mer testo, og så blir man blir på en måte mer sånn den, amper, liksom. Ja, den forsterker personligheten din veldig, da. Så hvis du liksom en sinnatag fra før, så kan det bli dobbelt sinnatag okay, ja. Med det der. Så, men så andre og fatteren lugn... holder etter helvete unna strider. Ja, hvis du en lugn og rolig person, så du liksom ganske lugn og rolig person ellers også. Så. Okay. Så, men Roger, så mange av de blander det med alko og drugs, da. Ja, så det den kombon der også. Ja, da blir det sjukt, ja. Så... Ja. Hva det du har merket? Liksom fra, kjente du noe i det hele tatt, egentlig? Nei, bare med velværefølelse. Litt ja. Ekstra driv. Men hva skjer da? Liksom, drar hun 14 ganger i uka, da? Ja, en gang i timen noen ganger. Hvis jeg tjener meg, da. Men på jobb og sånn, så var det noen ganger, før, i hvert fall før, da, liksom, som den første kuren og sånn, så var det liksom inn i lunsjpausen og sånn. Det var liksom ikke til å holde. Hadde på sånn, ja, jeg hadde på sånn stram arbeidsbuks, og det var liksom helt... Ja, det derfor du rørlegger, ja? Så du kan... Eller er det ventilasjon? Ja, jeg utdannet rørlegger, da. Rørlegger, ja? Ja, ja, ja. Nøttene må jo bli gedig nå. Ja, ja, de blir litt mindre, faktisk. Vet. Blir mindre? Vannet blir litt mindre. Man det er jo min mening, når du får ja. Mer testo. Hvorfor blir det mindre, da? Det der må vi bare få avkreftet med en gang, fordi når jeg snakker med... Ikke at jeg snakker veldig mye med folk om steroider, men de sier at du får liten pikk av det. Nei, det ofte... Men det jo ballene. Ja, men det ofte etterpå. Og da har du ikke noe testosteron og noe potens. Ja, men ja. Men på så det ballene for at ballene produserer jo testosteron vanligvis. Ja, ja. Men når du bruker det utenfra exogent, så ja. Skrur din egen produksjon av og da blir ofte den mindre. Men det genetisk, ja. Noen blir ikke, men andre blir sånn litt mindre. Oh, ja. Men du blir bare større. Ja, bare større. Men overalt. Selve pulelemmet, ja. Det liksom det holder seg egentlig, det bare potensen. Ja, det potensen går, men noen får litt mer blodvolum og tykkelse på lemmet også. Så du gjør det. Så. Oh, yeah. så du går fra liksom å dra en 14 ganger i uka til å så vidt klare en gang i måneden, liksom? Ja, da så vidt heldig morgenbrød på en god dag, når man av. Men det går seg til, det de første 4 ukene, som liksom det sier alle og psykisk og for flest, og så da liksom mevler folk i seg, sier alle de så viagra, det som og nesten ikke funker allikevel. Å, fy faen, det såpass, ja. Så første 4 ukene ofte ille, liksom, men så går det seg til. Mm. Noen kanskje bruker 6 uker, 8 uker, men 3-4 uker her, så det liksom helt good to go. Okay, ja. Så det derfor det genetisk, det så mye, det som russisk rullett noen ganger, noen går det veldig lett med, andre får ikke. Ja, nei, jeg tror det greia at folk vet litt mer hva det Ja. For det mye fordommer, det mye ja. Ord på gata, det mye liksom, ja. Folk som ikke helt har peiling. Så det mye jalousi selvfølgelig. Det altså bare det at folk litt opplyst, tror jeg jeg tror det lurt. Når du lurt. Kjører Mark på 50 kilo, og så ser han kan vi si når han står på 3,20, derfor så blir det sjakk Du får liten pikk. Det har jeg bare tatt som motivasjon, folk som større og sterke enn meg, det ser jeg som motivasjon. Ja, det sånn det med alt her livet, folk kommer alltid til å være bedre enn deg, så liksom... Da hvordan du takler det, liksom, vil du også bli bedre, eller om du blir sjalu, så sier litt om usikkerheten til folk. Ja, ja det sant, ass. Ja, sånn jeg må pisse, ass. Den der blæra mi så jævlig. Jeg åpner kjeften, da, eller tar du på den, ass? Ja. Men jeg skjønner at du får såpass mye, ass, fordi så fort jeg la ut noe som helst med deg, så var det sånn, spør hvor mye han benker, spør hvor mye han tar. Jeg får jo mye sånn treningsspørsmål, sånn, og det liksom, liksom for spørsmål fra 13-åring, 60 kilo benk bra? Så liksom, ja, det bra, liksom, hva skal jeg si? Ja, liksom. Ja. Og liksom nei, det jævlig lite, jeg varmer opp med det i manual, liksom, det så nå kan du ha kjeft. Det sånne spørsmål, men liksom sånn, NRK, hvis liksom du og sånn, så liksom svarer jeg, for det liksom mer sånn seriøst, men liksom, Ola oppe i Tromsø på 17 år, som lurer på om 118 i markløft og sånn, så liksom, ja, sikkert bra. liksom, orker ja. Å svare på det. Og så blir det liksom sånn, hvis du legger ut sånn, ja, hvis du legger ut noen treningstips da, så to timer senere spør de om akkurat det treningstipset, så det liksom sånn, man kan jo ikke, hvor lenge skal, altså ja. Jenta, så hvor lenge gidder du å gjenta det også. Men jeg skjønner den, ass. Men hvordan er det, har du sett noen endringer i livet etter du har... Du blir mer gjenkjent på gata, da. Ja, du gjør det? Ja, ja. Mye selfies og... Du har faen ikke vanskelig å kjenne inn heller, da. Men så er det mer muligheter, så er det veldig hyggelig. Det er det. Ja. Det gjelder mange som stopper meg på gata og spør, du fra TikTok? Nei, det ikke jeg som muskelbunten, da. Nei, det har vi jo lignet. Det ikke jeg som muskelbunten, sier jeg. Jeg tror det var det, ja. Ja, hvor har du vært for å bli så tann? I solsenga til Sola til Ola. Oi. Ja. Sola til Ola. Sola til Ola. Bli bola på Sola til Ola. Brun og bola på Sola til Ola. Det i Moss og Fredrikstad, så er det sånn veldig billig. Det 60 spenn for 25 minutter. Ja. Så det veldig billig. Det er slagord også. Bli bola på Sola til Ola. Brun og bola på Sola til Ola. Ja.
Ja, det så internt, men det så, det var stor del av uka, altså. Ja. Og så har jeg brukt melanotan da, to, som Barbie-dop. Som Barbie-dop, ja. Ja, ja. Det har jeg brukt for lenge siden, og det sitter, det forandrer pigmenten i kroppen. Så nesten når bare jeg ser at det sol på værmeldingen, så blir jeg nesten brun. Veldig lett, veldig lett. Fy faen. Så når du først har brukt det en gang, så liksom får du endre liksom pigmenter og sånn, så du liksom har en annen tan da. Permanent? Ja. Nei. For min del så var det det. Sær? Jeg har aldri sånn krittblekk, uansett om jeg har gått 6 måneder uten noe sol. Sær? Ja. Wow. Så blir kvalm og det litt sånn side effect, det litt sånn drittdrugs, men... Bare det mye, var sånne rosa blogger, sånn der Barbie, oppfinner Barbie dop først. Så ja. Jeg finner meg på Haralds eller på Rikshospitalet og jobber. Det Haralds skipper med Rikshospitalet. Yeah. Så det ikke så... Det jo mer eller mindre samme greia. Ja, for dama, hun blir faen meg... Hun blir nøttebrun, altså, samme som deg, så fort du ser bare... Ja. Så fort det sol med en sky på værmeldingen, ja. Så bare ser du fargen... Hun bare stopper opp sånn, og så bare... Ja, og så bare hun brun plutselig. Ja. Bare skreller den hvite huden seg, så hun nøttebrun. Ja, ja, ja. Og jeg, derimot, blir jo bare... Jeg blå, sånn som nå. Ja. Nå jeg blitt litt brun, da. Men jeg blir ikke brun, jeg blir hvit. Ja. Jeg blå, så blir jeg rød, så blir jeg hvit. Ja. Og så blir jeg blå igjen, og så blir jeg hvit. Ja, ikke sant? Det var en sommersyklus min alder, da. Ja. Ja. Så jeg burde kanskje begynne på en sånn Barbie-dop, ja, også. Skal du se det? Er det mulig, ja. Blir kåta da, også. Hei! Hei, hei, hei! No more, karamba! Det er sånn boner preker med bestemora si, og det er sånn helt uregelmessig, helt tilfeldig, liksom. Lever helt sin egen verden. Min av bestemor, liksom. Den har sånn, jobb ikke, altså. Litt tilbake til sånn 7. klasse og sånn. Ja. Det er bare sånn hvor bare boneren kommer bare litt i typen. På usakelig. Står du og beflekker deg bak seg i klasserommet, da, vet du. Det læreren så... Uff. Ja, der Oskar til å holde presentasjon. Ja. ja. Peipen, nei. Ja. Gå med rumpetaske ut, det dekker jo. Sånn en god gammel rumpetaske, fanny pack. Du skal holde presentasjon på med rumpetaske, ja? Ja, ja. Ok. Da har du vært borte i problemet før, vet du. Ja, ja, har det rumpetaske, og så... Pleier å komme for pillegutten for å oppe den rumpetaska, for pleier å skrangle å komme på treninga. Hørte pleier å skrangle rumpetaska, da kom pillegutten, gikk opp trappa, og så hadde jeg alltid så bra lår, som at jeg flekka meg buksa og flekse låra til de gamle bolerne. Hadde alltid så bra lår, ja. Ja, alltid tidlig, 18 år, de låra hadde så potensialet. Flekka meg buksa først å komme inn på treningssenteret der. Ja. Så hørte pillegutten komme opp trappa, for du skrangla i den rumpetaska. Obligatorisk lårefleksen ja, ja, ja. Når du kommer opp. Neida. Ja, det er jævla problemet også. Drukner i fitte om å flikse låret hvor den er. Det er liksom... Ja, hardt liv. Nei, det kunne vært verre. Ja. Sånn er det. Sånn er det. Oi, oi, oi. Nei, har du noe med mat, eller? Jeg litt sulten, jeg. Det ligger litt igjen. Ja, det ligger litt igjen. Ja, det ligger litt igjen. Det er det. Nei, ja. Den er jo dandert på... Ja. Vi har en delvis nedbrutt burger. Ja, det er halvfordøyd. Så kan... Nei, det går lettere ned, det. Ja, nei, det blir mat igjen etter shake etter trening, og så blir det kjøtt i kveld, tenker jeg. Ja. Så... Ja, men, du har to måltider til det skal. Ja, ja, ja. Egentlig skal jeg ha tre, men jeg tror jeg spiste for to måltider da. Men hvordan er det du spiser sånn, altså mange av de bodybuilderne du har sett liksom, som legger ut mat, de spiser sånne useriøse måltider som bare kylling og ris, det er det eneste liksom. Ja, nei, jeg liker å pimpe opp litt da, bruke litt sånn thai-saus, eller sånn thai-supp og litt bernese-saus og soya-saus og noen grønnsaker, og så må være litt kreativ, du blir bare lei. Men det er kylling og ris. Ja, ja. Nei, nei, jeg pimperen. Det er kylling og ris. Kylling og ris av hovedinjensene, så er det bare å være kreativ utenom det. Du boler den opp, egentlig, mann. Ja, jeg boler den opp, vet du. Det gjør den bedre. Nei, da, så har jeg kjøtt og biff og fisk, og jeg spiser ikke vegetarmat, men spiser mye kjøtt, da. Ligger da i alt slags kjøtt. Ja, når du har dunket 1 kilo burger, og så er det en biff, etter det igjen. Ja, det blir det i kveld, ja. Det blir mye kjøtt, ja. Altså. Så er det litt av thai. Ja. Det er sant, det. Men hva bruker du på mat i uka? 3000 cirka, mat. Men jeg spiser ikke så mye ute, da. Så jeg prøver stort sett å lage mye matpakker. Hvis jeg skal spise 7 ganger om mannen ute, da hadde det jo vært 30.000 kanskje, eller ja, ja. Noe sånt, så... Fy faen. Nei, det blir 3D. Prøver å få det fornuftig, og sånn, så... Og så er det jo lur, sånn som jeg så når vi var på den der vekterserien vi spilte inn for NRK, ja. Så hadde de lunsjpause, og da var det sånn, ja, skal dere ha noe? Og så først så sa de, nei, jeg spiste, ja. Men så jeg det kverna litt, og jeg tenkte meg, faen, nå er jeg sparer litt penger hvis jeg bare spiser til meg nå. Ja, ja, ja. Dunke halvannen sandwich og ja. Litt ekstra greier der. Bare litt sånn beskjeden, og så tar du gjerne restene, vet du. Så, etterpå. Og det blir jo som regel en del rester også. Ja, ja, så tar du det.
Har du blitt kastet ut av en buffé før? Nei, ikke buffé, men jeg ble kastet ut av kantina på skolen da. Ja. Spiste, det var egentlig maks 10 rundstykker. Så spiste jeg 10, og så fikk jeg en kompis til å kjøpe 10 til, så spiste jeg 20 da. 20 rundstykker? 20, ja, sånne, ja, sånne rundstykker da. Det, det sånn, med osterskikker. Altså, 10 rundstykker, hvem fader spiser det? Det bare sånn tilfellige tall. Ja, ja. Satt, liksom. Så ble jeg perlet meg ut av Anita etter å glemme aldri navnet hennes. Og kastet meg ut av. En uke satt jeg ensomt alene inn på klasserommet. Eller ute i gangen og spiste lunsj da, vet du. Fikk du med rundstykkene? Nei. Fikk ikke kjøpt Gud, fikk Anita. Ja. Hvordan i helvete du fant ut at du spiste 20 liksom? Nei, jeg hadde veldig bra appetit. Så liksom det svinet han, når han spist 8 altså. Ja. Følg med på han. Du sto og tellet. Ja, ja. Følgte med også, vet du. Ja. Skikkelig. Nei, jeg har alltid hatt bra appetit. Spilte mye fotball og sånn, vet du. Så, så spiste jo ikke frokost. Spiste, eller spilte fotball eller annet, så bare spiste på kvelden. Og da var det sånn overspist. Da kunne det liksom være 30 pølser og helt insane. Så lærte jeg meg etter hvert når jeg begynte å trene styrke, at det var bedre med liksom litt sånn mindre måltider og fordele det da. Så fra det etter alltid å spise så mye, så fikk jeg bare vondt i magen. Så var jeg liksom mett, og så bare spiste masse på kvelden. Mm. Så for meg så har det funket bedre med litt sånn oftere og mindre da. Ja, det er det. Men selvfølgelig hvis du skal gå ned i vekt og sånn, så er det totalen som teller. Og så skal det sies at oftere og mindre, så er det 800 kalorier per måltid. Ja. Så for et vanlig mann i gata, så er det ikke så egentlig mindre. Det er en middag, det er sant. Det er middag. Middag til lunsj nummer to. Ja, men jeg har jo begynt å shredde, og jeg vet at Oskar også driver med det samme. Så nå badesesongen rett rundt hjørnet, og skal vi rekke å bli dumme og deilige til sjuvålmen og skjorta og sånn. Så, så må vi begynne shreddingen nå. Ja. Men det bare sånn, hvordan, har du noen tips til hvordan du bare virkelig får frem en pulserende sixpack? Det enkleste jeg gjør, hvis du har noen uvaner, si for eksempel hvis du drikker brus eller bruker sånn, sånn, litt sånne ting, og kutter ut det. Enkleste ting, og så med cardio. Og så litt mindre karbohydrat for eksempel. Kutte, holde proteinet høyt, og så kutte litt mindre karbohydrater. Ja. Så bare er det konsistent med det. Ja. Så prøver du å gå ned en halv kilo, kanskje en kilo i uka. Ja, for det er ikke umulig det. Det er ikke umulig det, fordi snitt, det her er min teori. Ja. Min litt sånn, kanskje dumme teori, men, eller litt forenklet teori, men hvis du spiser cirka 500 kalorier til lunsj, ja. Det er en grei lunsj, ja, ja. Du kutter frokost, og så spiser du 1000 kalorier til middag, ja. Og så kanskje 200 kalorier til kveldsmat. Kutte frokost. Altså så ligger du på 1700 kalorier, ja. Cirka. Ja. Og hvis du trener i tillegg, ja. Så er det kanskje... Det er underskudd, det. Det er underskudd, midten, det er solid underskudd. Problemet mitt med det er at jeg blir så sulten mellom, så det går ikke for meg. Men det funker for veldig mange. Ja, ja. Sånn der tre måltider og sånn, men jeg blir sulten veldig ofte. Ja. Jeg har så mye erfaring med det å droppe frokost. Jeg har egentlig, jeg har faen ikke spist frokost regelmessig siden 2017. Nei. Og det synes jeg trives med det å faste mange timer, altså. Ja, nei, jeg klarer ikke. Ja, nå faster jeg hver mandag også. Ja. Gjør du det? Så jeg spiser ikke mandag, og så dropper jeg frokost tirsdag. Og jeg dropper frokost hver dag, og bare mandag så spiser jeg ikke. Ja. Og så spiser jeg, altså jeg regner med at jeg forbrenner ca. 2400 kalorier en dag, da, hvis jeg ikke beveger meg. Ja. Jeg er 1,85 høy og veier ca. 83 kilo, ja. 84. Så bare går jeg ned 200-300 under det, og med den fasten så kan jeg faen meg spise mye når jeg faster den hele mandag. Ja, ja. Da kan jeg spise meg ordentlig god mett, liksom. Kan gjøre det. Går ned som clockwork, ass. Ja, funker ja. Det. Halv kilo til... Alle finner det vannet som funker for deg. Ja. Det er noe med det, også. Men 1000 kalorier i underskudd hver dag, ja. Det er cirka en kilo i uka. Ja, for jeg har sagt det, er ikke det litt sykt? Nei, er det det, ja. En kilo fett er jo 9000 kalorier. En kilo fett er cirka 7000 kalorier, tror jeg. Ja. Ja. Så da går det en kilo i uka, da. Da går det en kilo i uka. Ja. Hvor mange kalorier mener du sa da? 7000 kalorier. Nei, det er 9000. Nei, ja, men det er, i start, det er vann. Ofte er det mye vann, det er akkurat det, så det er ikke bare fett du går. Ja. Husk at muskler har glykogen og sånn også. Når det tømmer seg, så tømmer det også mye. Ja. Så ofte i starten, folk som begynner å gå på def, sånn kan gå ned 2 kilo uka første uka, liksom. Det er jo ikke bare fett det. Ja, hvis du tar, bare, du tar 2, 3, 4, 5, 6 ja. Spørsmål, og så tar vi noen knipser og bilder, og så er det kvelden. Før vi runder, så er det mange som har spørsmål på Insta, så vi bare banker løs med de. Hvor mye han benker, og hvor mye han skulderpresser, og hvor mye han spiser, er sikkert alt det vi har gått gjennom, men så er det sikkert noen som lurer på hvordan uken hans er. Hva veier du? Jeg veier 0,126 tonn. Ja, den er fin. 126 kilo. Veier alltid tonn. Ja, går i tonn her. Veier meg på statens veivesen der da. Stå på vekta der. Ikke alle badevekter som tåler massen der. Du er ikke mann før du kan veie deg på veivesen her. Ikke sant? Ja, ja, ja. Samme traktorer og lastebiler og alt det der. 0,3 tonn i markløft. Ja, 0,3 tonn. Det går liksom tonn. Så mat, det er kilo.
Ja, det er kilo, ja. Ja, det er ikke gram, det er kilo. Så må ha liksom store, store benevninger for å liksom bli en større kar da. Ja, ja. Du har liksom noe å strekke deg til. Ja, ja, det liker jeg. Ja, ja, ja. Det der er jo det er liksom psykisk triks, vet du. Da, ja. Da vet folk det. Hvis ikke du blir en stor kar, så er det bare å bruke store måleinstrumenter. Ja, vi blir fort sånn til en sånn motivasjons-pong. Ja, ja, ja. Ja, det er sånn du kan begynne av motivational mindset. Speeches yeah, dette er sånn jævlig svær. Synes jeg er moro, ja. Mor alltid tom. Ja. Ok, det var ikke noe mer enn det. Ok, men da runder vi av. Tusen takk for at du så på og hørte på. Og takk for mat. Ja, vær så god for maten. Det var en ære å ha deg her. Takk for det. Og så ser jeg for meg at vi må hente deg inn igjen når vi har en sånn 12 whoppers på under en halvtime challenge. Sånn. Jeg stiller opp. Så lenge du betaler maten. Gratis mat stiller jeg alltid opp. Ja, vi betaler. Eneste vi trenger å gjøre er å møte opp og spise. Ja, det fikser jeg. Men neste gang er det singlet. Neste gang er singlet, ja. Jeg skal ikke se noe hoodie eller noe t-shirt. Nei, jeg er i bra form, så da det er det greit. Ja. Det er det tynneste singlet. Ja, eller bare i sted, som var for meg, ja. Det kommer i posten. Ja. Den kommer i posten. Det kommer i posten, ja. Vi snakkes neste...